Hei! Har du enda ikke byttet til OneCall? Hvor mye penger har du egentlig? Er det sånn her du lever? Det er ikke det, vet du. Hei! Hei! Det er råflott å ikke bytte. Det er jo like bra lyd, dekning, kundeservice, data. Så eneste forskjellen er jo prisen. Hallo? Det er jeg, jeg. Sorry. Du sparer masse på bytteabonnement. Og for de penger så kan du ha det mye moro. Og det skal jeg nå. Nå er det fotball med gutta! Og jo fortere du bytter, jo mer sparer du. Snakkes! Alle! Alle gutter er lovende!